ordfører i Trondheim, Rita Ottervik. Hva er din reaksjon på regjeringens tiltak innen eldreomsorgen i dag? Det her er strålende. Vi kan i Trondheim nå øke ambisjonene, bygge flere sykehjemsplasser i årene fremover. Og ikke minst kan vi fort gå i gang med å få på plass flere omsorgsboliger sammen med blant annet boligbyggelaget. Så nå blir det enda flere sykehjems- og omsorgsplasser i Trondheim? Vi har planlagt 150 nye sykehjemsplasser de nærmeste årene, men nå kan vi øke ambisjonene, og ikke minst på omsorgsboligsida kan vi få til mye, mye mer når vi får til den regelendringen og de tilskuddsordningene staten nå foreslår. Vi hører på Rita, vet du. Og Rita har vært veldig opptatt av det, både at det skal komme mer øremerkede tilskudd, og det kommer, men også det med at man også kan kunne samarbeide med boligbyggelag og andre for å få bygget ut mer. Så vi gjør som Rita sier.